Hei, jeg Dreamy Morten, og her har vi Nintendo Switch. Endelig, her har vi den, vet du. Så esken ser sånn ut i hvert fall. Her har du den ene siden, og så har du den andre siden som ser sånn ut. Så her har vi Nintendo-logoen, og så har vi masse små skrift på undersiden. Så da skal vi ta og åpne denne her esken. Så skal vi da pakke opp Nintendo Switchen. Ok, sånn. Vi ser. Ok. Så, vi kan begynne med å... Skal vi se, hvis vi snur den opp. Sånn. Denne veien her. Sånn, så skal vi se. Og... Se her. Her har vi jo selve konsolen. Og... Jeg kan snu den veien, sånn. Så her... Her har vi jo skjermen, for du vet jo at Nintendo Switch, den funker jo som en håndholdt konsol. Så her har vi skjermen. Skal vi ta den ut? Dette er jo også selve konsolen da. Og det er en skjerm, så har vi Nintendo Switch-logoen på baksiden. Ja, og så har vi... den så veldig fin ut sånn. Så her... ligger det en sånn hodetelefon-plug-in, og her kan du plugge inn spillkassetten. Og så er det på-knapp, og så er det volym, og så videre. Og ja, ladeinngangen der, til å koble til en ladekabel. Så ja, den var jo veldig, veldig stilig. Skal vi se, vi bare legger den... Ja, vi kan legge den der, sånn. Og så, her har vi Joy-Con-ene. Som da er kontrollene til Nintendo Switch. Så slik ser de ut. Vi kan kanskje ta og pakke de opp. Vi skal bare legge esken ned på gulvet. Sånn. Ok. Så her har vi den høyre Joy-Con. Yes, det var stilig navn forresten. Laget av Nintendo. Så sånn ser den ut. Der har du A, B, X, Y-knappene. Så har du også R og ZR-knappen. Og så har du selvfølgelig pluss-knappen og den her spaken. Den høyre spaken da. Og så har du hjemmeny-knappen da. For å gå tilbake til hjemmenyen på Nintendo Switch. Så har vi den venstre Joy-Con-en. Og her har vi piltastene og den venstre spaken. Sammen med en minus-knapp. Og så har vi en annen liten ting her også, som ikke helt vet hva den fungerer til. Men det er vel en knapp som styrer et eller annet. Så ja, skal vi prøve da å sette disse to sammen. Hvis vi setter den på, skal vi se da. Hvordan gjør man det? Er det ikke sånn du må... Det er noe... Er det en sånn knapp bakpå her eller noe sånt? Så kan du gli den inntil. Skal vi se... Sånn, der var den satt på høyre siden, så skal vi sette på den på venstre siden. Bare gli den forsiktig og flott inn til sånn. Så ser da Wii U'en sier jeg nei, det var forrige generasjon. Nintendo Switchen ser da sånn ut når du har koblet på Joy-Con-ene på selve konsolen. Så putter du da inn spillkortet inn her. Så kan du spille den, du kan se på den på denne skjermen, eller på en TV-skjerm. Så det er jo veldig, veldig stilig. Yes, skal vi se om det var noe mer oppe i esken nå. Ja. Så, her har vi esken. Så det, her har vi noe mer, vet du. Her har vi en sånn, skal vi se... Ja, dette er sånn som du fester rundt hånden, sånn, for at den ikke skal falle... For at den ikke skal... Ja, at du ikke skal miste switchen, da. Og så her skal vi se... Så vi snur den litt, hvis jeg tar vekk plastikken. Snur vi esken litt, sånn. Så her skal vi se, her har vi... Nintendo Switch Pro-kontrolleren. Så de har laget en kontroll til for Nintendo Switch Norge. Som vi da kan sette Joy-Con-ene på, hvis vi har lyst til det.
Så det jo veldig flott. Du trenger da ikke å bruke selve skjermen til å spille. Du kan også bruke kontroll. Som en vanlig videospillkontroll, som Wii U Pro-kontrolleren for eksempel. Eller PlayStation 3 og 4-kontrollen, og PlayStation 2-kontrollen for den saks skyld. Og Xbox og alt mulig har jo en vanligvis sånn kontroll, så det bra de later det på Nintendo Switch også. Så har vi jo HDMI-kabel. Kan du ta og pakke den opp, og for så vidt. I siden med at vi så godt i gang med å pakke opp ting, skal vi jo ta og pakke opp denne her også. Skal vi se. Så vi legger den ned sånn. Så bare snur vi den litt rundt. Sånn. Skal vi se da. Vi får av denne. Skal vi se. Ja, der ja. Sånn. Og det min kabel for å koble til TV-en. Så da kan du få nyte den på den store HD-flatskjermen. Og her har vi ladekabelen til Nintendo Switchen da. Skal vi se om vi tar og pakker den opp her også. Ja. Vi ser at vi tar på den ut av plastikken. Sånn, da ja. Så sånn ser den ut da, ladekabelen. Så denne plugger du inn i Nintendo Switchen, og så... Ja. Så det liksom en helt egen sånn der inngang for Nintendo Switch. Det ikke sånn som USB Mini eller noe sånt. Det helt unike for Nintendo Switch. Så det jo stilig. Og her har vi noen greier også. Skal vi se hva dette for noe da? Da det vel ikke noe mer inn i denne her esken, så da kan vi bare sette den ned på gulvet igjen. Sånn. Og så skal vi se da, hva som befinner seg inn i her. Nå er det begynt å lure hva dette var for noe. Å ja, sant, det den der standen, så vi kan putte Nintendo Switchen oppi, slik som dette her. Sånn. Og så kan du da sette denne her fra deg slik som det, hvis du ikke skal bruke den på en stund. Hvis du bare skal legge den fra deg, ta en pause fra spillet, så kan du bare sette den oppi der. Yes, så dette har jo dette her, denne gleder jeg meg til å bruke for å si det sånn. Nintendo Switchen har gledet meg til å spille på den kjempelenge. Så det stiger vi at nå den endelig her. Yes, så tusen takk for at du så på denne videoen, og abonner gjerne for å se flere videoer av Nintendo Switch. Vi ses i neste video. Ha det bra!